Hei sånn folkens, velkommen tilbake igjen til Galacticraft. Jeg har et lite problem her. Tankene er tom. Det er ikke helt bra. Her er veldig lite fuel igjen i disse her. Denne har jeg slått av, denne har jeg slått av. Så jeg har litt her igjen. Grunnen til det, det er at her går tomt. Så vi må finne en måte å rett og slett få mer strøm inn i her. Så det jeg tror vi skal gjøre, det er å lage til et advanced solar panel til. Og få satt opp der, i alle fall. For kanskje vi klarer å holde denne her ved like da. Så vi skal ta oss og prøve på det først og fremst. Så da må vi ha... For hvis vi ikke har strøm, så sliter vi egentlig. Kom, disse har vi, tror jeg. Vi må ha sanne. Så diamant, silikon og lapis. Skal vi se. Vi må ha en diamant. Jeg vet, vi må ha to faktisk. Vi skal lage en annen ting også. Redstone... Ta to der også. Så skal vi ha en lapis. Men har vi silikon? Der har vi raw silikon. Jeg tror vi trenger fire der. Er ikke det sånn? Vi må ut her. Vi må faktisk inn i... Det er vel den her. Så vi skal sånn. Sånn. Der og... Den. Så må vi bare fyre på sånn igjen. Men nå har ikke vi nok strøm her, for det regner selvfølgelig. Bam, bam, bam. Ok. Vi får vel ikke sove heller. Jeg må bare ha litt. Oi. Sånn. For å bruke elevatoren så må du ha litt XP faktisk. Nei, kan jeg only sleep at night? Greit. Da får ikke vi gjort noen ting med det der helt enda. Så, ja. Det vi kan gjøre... Det skal vi ta, ja. Vi har en tesseract. Så vi skal gjøre sånn. Så skal vi fjerne den. Så skal vi ta tesseracten her. For hvis jeg gjør sånn nå, så kjører han. Så da bruker han egentlig... han bruker utifra her. Men det var ikke om han lager mer enn hva han egentlig bruker. Jeg er litt usikker der egentlig. Men denne her holder seg ganske greit enda. Så jeg tror vi bare har det sånn enn så lenge. Til regnet har stoppet. Og så tar vi det derifra etterpå. Så det jeg tenkte vi skal prøve på i dag. Vi skal lage... Vi kan ta oss og kjøre Oxygen Gear først. Og det trenger vi... Sanne til. Jeg tror vi trenger... Ja, vi tar deg den. Det er greit. Så skal vi ha den her. Den er jo litt med over igjen. Vi må tinn. Åh, vi har. Kult. Så vi har den her. Den skal vi jo klare å lage fint. Jeg vet vi trenger litt sånn. Vi tar 6 stykker vi. Sånn. Og her trenger vi tinn og stil. Så har vi den. Kan vi hive den inn der. Så har vi oxygen gear. Så da skal vi ta og så putte det inn her. Sånn. Da går vi ta ned den. Så har vi heavy oxygen tanks. Uh,
Og det er de her. Så da må vi ha, vi skal ha to av de nære, så vi må ha red wool. Vi har ikke noe red dye. Skal vi se. Har vi roses? Nei. Det har vi ikke, så da må vi faktisk ut og finne rose. Jeg legger det litt, tydeligvis. Men det er greit. Ok, rose. Her er utrolig masse sånne... Åh, bort ser ut som det er noe. Møter vel på han han... Oi. Vi har ikke noe sverd på oss. Jo, det har vi. Så vi må over vattnet her, vi. Har vi litt mat. Spis litt mat, sånn at vi bare får opp hungeren vår. Så tror vi bare trenger de rosene her. Vi skal ha 6. Hvor mye blir det da? Det blir 6 stykk. Ja, vi klarer oss med det. Så springer vi rundt igjen. Ja, vi har noen til der oppe, ser jeg. Vi kan plukke deg også. Skal ikke vi hoppe ned i ravinen her? Skulle egentlig hatt oss en tur ned i disse hålene her, for vi har ikke vært der enda. Åh, her var jo masse. Bare plukket opp vi. Tilfelle vi trenger flere. Enda med en som sliter litt. I regnveire. Springer ikke inn i huset mitt her, nei. Hus og hus. For hvit ull skal vi ha en del av. Så søskenmannen min har vært inne og gjort ferdig taket sitt også. Begynt å... Kjører for fullt der. Han får jo fuel inn nå i hvert fall. Det er jo bra det. Vi kan ta oss og sette på han her i samme slengen. Bare for å... Han kjører 80 RF. Oi. Og han kjører 80 RF. Så vi kjører på max speed på disse her i hvert fall. Så vi gjør det enn så lenge. Nå skal vi bare gjøre sånn vi... Skal vi... Putter vi 8 stykker i der. Så skal vi ha... Oxygen tanks. Sånn. Åh, vi får 8 per. Ja, da tar vi en sånn stack. Og en. Åh. Pokker da. Nei. Shift-klikker jo på den. Sånn. Da har vi 2 stykk tanks. Vi kan bare sette deg inn her enn så lenge. Men vi må jo fylle deg. Nå står det air remaining 0. Så det må vi fikse på. Så den er grei. Da kan vi ta ned den. Så har vi oxygen compressor og collector. Jeg vet ikke hva for en av deg som er best. Eller hva for en som er lettest. Collector og compressor. Jeg tror det er compressoren som er best. Eller som er lettest å lage. Så vi skal se her om vi har nok. Ja, nå har ikke vi mer. Vi må ha mer steel. Så må vi ha iron. Ok, da må vi bare finne litt iron her. Vi tar en 32. Jeg vet hva, vi tar faktisk en stack. Og så tar vi en stack her. For vi kommer til å bruke steel plates uansett. Masse. Vi skal ha den der. Åh. Det må slutte å regne sånn at vi får solcellepanelen vår opp og gå igjen.
Vi har ju den då. Ska jag vara så dum och bruka lite kol då? Skall ju det ge lite ström i alla fall. Ska vi se. Cool. Sånn. Nå skal jeg ta og spise disse her, jeg. Så vi bare får levert det ned dit. Skal vi se hva han sier her nå. Ja, nesten 5 kilowatt. Og over 5 kilowatt, faktisk. Ja, da skal han få lov til å jobbe på her. Denne her også, ja. Stemmer det. Sånn. Da kan vi ta oss og sjekke ut den også. Solar. Åh, den slutter å regne også. Nice. Så skal vi ha den her. Da må vi stå og lage oss en... Redstone repeater. Sånn, så må vi ha... Vil ikke skiften min funke? Jeg tror jeg hadde en der fra før av. Så vi skal gjøre sånn. Tror du det jeg trengte? Eller trengte jeg en... Solar... Nei, vi skal ha det vi trenger her da. Sånn. Sånn. Sånn og sånn. Så skal vi få en advanced wafer. Videre så trenger vi compressed steel og steel pole. Så vi må få laget en del steel her uansett. Så det. Der har vi advanced wafer. Jeg lurer faktisk på om jeg hadde en. Når jeg tenker etter. Det hadde jeg. Poker. Ja, ja. Det kommer til å hjelpe oss uansett. Der er den ute. Ok, jeg går og søver sånn at vi får litt... lys. Få litt sol til solcellepanelet vårt. Å, det er så kult at det følger med sola. Da er vi ferdig med deg. Så da kan vi gjøre sånn. Og da skal vi egentlig... ja, vi må ha stål. Vi må ha en til, tror jeg. Eller to til. Vi prøver det. Så skal vi ta og sjekke her inne. Her er meget lite strøm her nå. Hvorfor det skal dere... Prøv å sette opp hastigheten her da, kanskje. Hjelper det? Ja, det ser ut å hjelpe. Ok. Vi putter den inn der. Den, deg. Solar Advanced. Skal vi lage den her først. Her har ikke vi... Vi må lage aluminium wire først, ja. Har vi nok til det da? Har ikke vi laget til det? Har ikke vi laget til aluminiumen vår?
Den tror jeg vi skal ta i smelter igjen, for da blir han vel dobla, tror jeg. Jeg tror ikke han blir det hvis vi kjører han i pulveriseren her. Da så sjekke. Han går ikke ned der engang. Han vil ikke fungere der. Det kan være han fungerer her med noe sand, kanskje. Skal vi se, hadde ikke vi noe... Og så sjekker det. Det gjør han. Hvor mye får vi ut av det? Vi får to ingots. Ok, nå må du bare kjøre vi litt sand her. Sånn. Skal vi bare vente på det. Så kan vi se her oppe. Det ser ut som gravel som ligger inne her. Oh, 72. Så da skal vi få ganske masse aluminium her. Ja, vi har jo blokk som aluminium her, ja. Da. Men det er greit. Ja, ah, får vi rich slag her også. Det er jo faktisk ganske greit å ha, for det kan vi bruke. Vi kan få tre ingots i stand for, men vi bare venter med det. Jeg tror vi bare... Ta deg der, nei. Lager vi deg om til... Ah. Pokker. Block of solid and under. Ok, da har vi faktisk bare kastet vekk en haug med... Det går ikke an å smelte det. Selvfølgelig. Da får vi bare la dette ligge til vi får aluminiumen. Nei, til vi skal ha alumite, tenker jeg. Så får vi heller bare ta disse her gutta her. De får vi i hvert fall brukt. Så det var en liten bomarti fra min side. Sånn, 1, 2, det var det vi fikk der. Bør vel kanskje tenke litt på å få sånn, så skal vi ha den. Ja, vi måste ha klippet litt etterpå, tror jeg. Ok, vi mangler... Heavy aluminium. Vi må klippe nå. We need sheep. Men det har vi heldigvis masse av. Jeg skulle nesten ha automatisert det også. Men jeg føler det er en ting vi kan ta manuelt. Det er ikke så gale. Selvfølgelig, desto mer automatisering hadde jo vært kulest, men... Det er så kjedelig å bare stå med denne crafting-terminalen hele tiden. Kom an. Åh, du skulle jo til å ete. Greit, ferdig. Nå har vi en del. Ja, 33. Så da hiver vi det inn her. Sånn. 1, 2. Og så måtte vi ha den polen. Får vi lage den nå? Det fikk vi akkurat laget. Det betyr at vi ikke har nok her. Pokker nok, altså. Er vi mer her? Ja, her har vi mer. Sånn, sånn, sånn. Da har vi en advanced solar panel igjen. Skal vi se, vi skal ha en... Vi må ha litt mer sånne. Få
for å få koblet det til. Spørs du hvor vi skal sette det her da? Lurer faktisk på om jeg må ha litt mer basalt brick. Og rett og slett... Hadde ikke mer basalt. To stykker bare. Ja, der. Da skal vi ta ned det her. Skal vi fjerne den og den. Nei, den kan være. Så skal vi sette det ene her. Sånn. Så skal vi sette det andre her. Jeg kan faktisk ta det inn nærmere, tror jeg. Det her. Sånn. Da skal vi få ganske bra med strøm. Bare husk på å enable Sun Not Visible. Yes, collecting. Så nå bør dette her gå opp ganske masse fortere. Så da har vi den i hvert fall. Men så var det den... Skal vi se, oxygen. Oxygen compressor. Den har vi nok til nå. Fertile things. Men compressed aluminium har vi ikke. Og compressed bronze har vi ikke. Så da må vi lage det. Jeg skal ta og sjekke en ting her. Får jeg tatt ut? Det gjør jeg. Så vi skal ha to aluminium kompressor. Sånn. Så vi har brons. Ja, den blir sånn tatt ut. Ja, det var bare en update som ikke funket, så det ut som. Sånn, ja. Bronze, da har vi kopper, vi må ha... Vi skal faktisk... Aluminium, tinn. Hvis vi er sånn. Ja, nå kan det vel være at vi får aluminium brass. Tror jeg bare skal tappe den her for... Det her kan jo ta sin tid, da. Her, da er den full allerede. Så hvis vi har en ekstra energy collector der borte, tror jeg det vore bra. Bare lager til en... Liten kraftstasjon på det også, for å si sånn. 10. Ok, vi har 5 igjen. 4. 3. 2. Skal ikke det være mer... Nei, jeg hadde en igjen. En, sånn. Selvfølgelig. Ok, da skal vi kjøre en del kopper inn her. Nå skal disse her battery-greiene gå ganske fort. Det vi kan gjøre her nå... Jeg vet ikke om disse her vil kobles til sammen. Det vil ikke de. Så hvis jeg gjør sånn... Og sånn. Så skal han bruke herifra. Det gjør han. Han lager i hvert fall fortsatt. Og vi har olje, godt med olje igjen her.
trodde det skulle gå fortere med disse her bæra, jeg. Pom, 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 pom. Grunnen til at jeg tok ut, ja, jeg sa vel egentlig aluminium, men det var fordi jeg har ikke lyst til å bli aluminium brass. Det trenger ikke vi. Det vi trenger er brons. Og det skal vi lage av, wow, 4 ingots. Ok, vi gjør sånn. Så skal nok det gå bedre, tror jeg. Jeg skal ta og få smelta ned alle disse her bæra som vi har liggende imellom denne episode og neste episode, tror jeg. For det er ikke vits at vi har dem liggende. Sånn sett. Så dere, denne her går ganske fort ned, altså. Men nå skal vi ta og sjekke her inne i, vi må holde litt følge med den kraftstasjonen vår her inne. Her er fullt nå. Der er fullt. Og her er begynt å fylles, så det er bra. Så lenge denne her fyller seg opp, så er det jo det kjempe. Men denne her går jo selvfølgelig ned. Ja, nå går han opp. Yes. Og denne her går da på 80 RF, og denne går på 70 RF. Så vi har jo en backup, en buffer der da. Han går greit. Skal vi bare sjekke her. Når de er klar. Åh, spoiler. Jeg glemmer alltid at jeg ikke har tak her. Kom igjen. Ble det litt brons her. Vi skal få mer brons når resten har tikket inn, tenker jeg. Så tenker jeg at jeg skal ta disse her tinberry-greiene. Jeg skulle ha fylt disse her også snart, ja. Sånn, har vi masse brons. Så det vi gjør da, det er å kjøre ut i sånne. Thank you. Skal vi... Jeg tror vi trenger dette her til... Skal vi se. Ja, 62 compressed bronze. Så vi trenger bronze til raketten også, så det. Her har vi en da. Så jeg tror jeg bare kjører der den. Ingen her, vi gjør som vi får laget til den kompressoren vår i hvert fall. Før episoden slutter. Ah. Aluminium trengte vi 3 av, selvfølgelig. Da skal vi ta og ta, men vi trenger vel aluminium her også. Jep, så vi tar disse her 18 her og kompresser det. Ja, selvfølgelig. Så ved...
sleeping time. Så denne episoden her føler jeg at vi har fått utrettet meget masse. Skal vi ta gjessene, vi skal ha en flott til å lade seg opp litt først. Så kan vi ta og tror bare sette den her der igjen. Så skal vi ha sånn. Hadde vært kult hvis vi bare kunne tatt den over også. Men sånn er ikke det. Her stiger den nå. Okay, da har vi i hvert fall den. Vi kan ta og fyre det i nettverket bort. Ja, nå skulle jo jeg ikke fyre hele den inn i, men det greit. Sånn. Oxygen compressor. Så da har vi den. Vi bare legger den inn her. Men vi kan ta vekk, hvor er den? Collector compressor, der. Så da er vi begynt å nærme oss her. Og det ser ut så her og er begynt å gå ganske greit egentlig. Den er nesten full. Her er nesten fullt. Så når den er full så vil den her begynne å fylle seg opp. Går den ned nå? Det gjør den. Sitter sånn vi. Så jeg tror kanskje jeg bare skal fyre på den også. For å kjøre den på 70. Ja, 70. Kjem til å gå ned en del, ja. 80 og 70. Her da. Det er bra. Men da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Og så håper jeg på vi kommer litt lenger neste episode. Nærmere månen. Jeg vet ikke om det blir månen eller om det blir Space Station vi går til først. Jeg lurer kanskje på om vi skal lage oss en Space Station først. I hvert fall det jeg har lyst til. Så det har vært kult. Men nok en gang tusen hjertelig takk for at dere så på episoden. Så får dere ha en fortreffelig kveld videre. Og så snakkes vi på. Ha det bra!